Improvisasjon. I ordboka så står det at det å løse en oppgave spontant på stående fot. Det gjør vi for eksempel når vi har glemt å kjøpe poteter og bruke ris i stedet. I musikalsk sammenheng så improvisasjonen like gammel som musikken selv. Det var på en måte der vi begynte. Det var det vi begynte. Vi utforsket stemmene våre, vi utforsket det vi fant I naturen som lagde lyd. Og det kreativitet, det den utforskertrangen, og det erfaringen og bruke erfaringen sin, som de tre viktigste elementene når man jobber med improvisasjon. På scenen, I konsertøyeblikket, det der man lærer seg å bli improvisasjonsmusiker, eller det der musikken oppstår, hvor vi sitter sammen, musikeren, publikum, og opplever noe sammen, og det ingen som vet hva som riktig kommer til å skje.